Som nevnt, den er veldig lett, veier kun 53 kilo, og veldig enkel. Du kan sette den i liten varebil eller stasjonsvogn hvis du trenger det, eller eventuelt legge den opp på taket. Nå jeg skal jeg vise deg hvor enkelt er det egentlig å sette den opp. Jeg gjorde den første delen allerede, så nå vi skal bare begynne å jobbe med det. Da vi er ferdig med den, gikk det veldig enkelt og veldig greit. Også den føles veldig stabil, så lenge du har en god underlag. Som jeg synes at det er fortsatt en liten skråning her, så den trives veldig godt i denne. Jeg håper det blir nyttig for deg.